Bonnevieprisen er opprettet til ære for den kjente norske biologen, landets første kvinnelige professor, Christine Bonnevie. 1872 til 1948. Hun var aktiv biolog i absolutt hele sitt liv, og aktiv forsker, og etablerte Institutt for genetikk. Her ved UiO. Prisen blir delt ut til personer som på en særdeles fordelaktig måte har fremhevet biologifaget i norsk offentlighet eller i norsk skole. Og nå skal jeg få den ære å dele ut årets Bonnevie-pris. Det er slik at Norit Ekbo, som er toksikolog og som er PhD-student her nå ved UiO, og Peter Emil Kaland har sittet i nominasjonskomiteen. Og jeg synes det er skrevet så vakkert at jeg må få lov til å bruke tid på å lese opp før jeg røper hvem det er. Vinner av Christine Bonnevie-prisen 2015. Det finnes knapt en annen biolog som til de grader har fremhevet biologifaget i populærvitenskapelige bøker og artikler. Han er et herlig kinderegg av en biolog. Forskningsjournalist, forfatter og samfunnsdebattant. Med sitt store utvalg av medier har han nådd frem til et stort publikum, skapt engasjement og undring, også utenfor den vanlige skaren av biologiinteresserte. Hans hovedfelt er evolusjon, økologi, miljøvern og biomangfold. Han har gått i bresjen for kritisk tenkning, da han sammen med to andre kolleger grunnla foreningen Skepsis, hvor formålet er å forsyne pressen og samfunnet med kritikk av den syndflod av vås som publiseres. Han var programleder og journalist, begynner det å demre, i Verdt å vite, og i en årrekke hadde sitt første program i 1991, og fortsatte til 2009. Samtidig arbeidet han parallelt med forskning.no, som ble opprettet av Norges forskningsråd i 2002. Han satt i redaksjonen fram til 2008, og har i ettertid deltatt som gjesteskribent, og bidraget på forskning.no teller over 6000 artikler. Nei, 600. Sorry. Samtidig skrev han også i årene 2005 til 2013 en rekke artikler i Morgenbladet. En del av dem under spaltene rapporter fra forskningsfronten. Som om ikke dette er nok, har han også fått tid til å skrive lærebøker, bidratt med kapitler i bokutgivelser og ikke minst utgitt sitt tre solide verk innen eget forfatterskap. I 2009 kom Darwins teori, evolusjon gjennom 400 år. I 2011 juks hvordan forskere svindler og hvorfor det ikke er så farlig. Og i 2015 evolusjon basert på en sann historie. Jeg tror forlaget er her i dag. For noen år siden, mens han satt og drakk kaffe i sitt bibliotek og skrivehulet på Tjøme, kan det demre nå, dere, sa han: «Jeg vil skrive mer om miljø. Kanskje er det fordi jeg er blitt mer sentimental på mine eldre dager. Kanskje fordi jeg vil gjøre noe for den verden mine barn skal arve.» Og så gjorde han det. Erik Tunstad er biolog, men han har valgt andre roller og andre veier i livet enn det den vanlige biologen gjør. Han har valgt å skrive og fortelle og opplyse og debattere og dele biologien med det norske samfunnet, og det så blekket spruter. Dessuten sier han aldri nei og tar seg alltid lite betalt. Erik Tunstad har tatt ansvaret for for å formidle kunnskap, og det på alvor. Og han har vist at det går an. Han er stort forbilde for mange, særlig yngre biologer, og føler på viktigheten av å anvende sin biologiske kunnskap og delta i samfunnet på nye måter. I 2012 fikk Erik Tunstad Språkrådets språkpris for fremragende bokmål. Med Bonnevie-prisen får han en pris for innholdet. Erik! Det var fantastisk. Jeg har fått lov til å røpe også hvem som er forslagsstiller. Det har du.
hadde jeg tenkt å røpe selv, men du kan jo si det. Ja, ja, kan jeg få si det? Det Laurits Hømme, som selv har fått Bonnevieprisen. Og han sier jo til meg da, at du jo Laurits hovedfagsstudent. Eller var det, kan du si. Du har sluttet med det nå. Han synes i hvert fall at du har gått ut av nå. Ja. Du får et vakkert bilde, jeg vil kalle det, etter hvert så det blitt et lite emblem av Kryvi, som også æresmedlem. Det litt yin og yang og balanse, sånn som vi skal ha både i økologien og i evolusjonen og i livet. Vær så god. Takk. Okay. Da må dere holde ut litt grann til da. Hadde jeg vært syntetisk biolog, så hadde jeg vært livredd, men jeg skal ikke begynne å diskutere det nå. Jeg hadde ikke sovet om natta. Ja, da fikk jeg vel endelig bruk for denne her. Den har jeg hatt i baklomma i flere år, i håp om at jeg skulle få denne prisen. Litt dumt tenkt egentlig, ettersom jeg har sittet i priskomiteen også. Og det ikke ofte jeg her, jeg skal snakke fort over det dere får snart lunsj. Det en god stund siden jeg har vært her, men jeg var her en god del på 1970-tallet, og da satt jeg opp på der eller nede på der, og hørte på Sømme, Mysterud, Stenseth, hadde du kanskje ikke begynt å forelese enda, Bergan, Per Bergan hørte jeg på, det var mange gode lærere på den tiden. Jeg hadde jo en drøm da om å bli biolog, kan man si, men det ble jeg aldri. Ikke sånn som jeg hadde drømt om. Jeg trodde jeg skulle bli sånn biologisk forsker. Men dertil så jobbet jeg antageligvis ikke hardt nok. Dertil var det litt for få jobber. Det gikk rykter i korridoren om at det skulle bli en ledig jobb i løpet av 20 år hvis han og gamle professoren bare deva. På den andre side så satt jo alle andre og ventet på den samme jobben. For det tredje så hadde jeg litt for runde albuer, og for det fjerde så var jeg lat. Jeg jobbet i hvert fall ikke bare med studier, jeg var egentlig interessert i masse andre ting også, hvor jeg opptatt damer. Og så mine studiekammerater og jeg skal ikke si hvilke studiekammerater, for det kan være at de her nå. Jeg skal ikke si noen navn, men i hvert fall de og jeg, vi utviklet det vi mente var en genial ny sjekketeknikk. Basert på observasjonen av og muligens misforståelsen om at de fineste damene var oppe på SV-kantina. På 70-tallet så stemte det muligens ikke, men det var i hvert fall mange flere damer på SV-kantina enn det var her nede på 70-tallet. De har sikkert snudd. Så uansett, vi la lunsjene til SV-kantina, ruslet opp her fra biobygga opp til SV-fakultetet i våre brune kålfløyelsjakker, og med, dette er poenget, en bok stikkende opp av sidelommet. Albert Camus, L'étranger, altså den fremmede, det kunne være et godt valg. Det kunne være fransk studiner der nede, ikke sant? Eller oppe heter det. Og var det fredag, så valgte vi kanskje Michel Foucaults seksualitetens historie, som vi også trodde var sendte riktige signaler. I min siste bok, som ble nevnt her i stad, Evolusjon basert på en sann historie, så skriver jeg at hjernen det største kjønnsorganet, og det vet alle biologer. Dette handler om seksuell seleksjon. Så for å få napp på damene oppe på SV-kantina, så mente vi at vi måtte vise at vi kunne tenke, og det kunne vi selvfølgelig ikke. På den tiden var det å tenke synonymt med å være intellektuell. Og dessverre gjelder det samme i dag, tenker jeg, som i 1978, at å stille på SV-kantina med A Field Guide to the Bugs of Bulgaria, det var ikke noe sjakktrekk. Albert Camus, derimot, han mente vi skulle bringe oss dit vi ville. Men Camus til tross vi ble avslørt, gjerne i første kontrollspørsmål som inneholdt ordet diskurs. Det ble ikke noen damer på oss, for å si det kort og brutalt. Så jeg har brukt resten av livet på å hevne meg, og jeg har blitt journalist, og jeg har blitt biologijournalist, og jeg har skrevet, du nevnte opp en del artikler og sånne ting har jeg drevet med. Og jeg har faktisk også tegnet tegneserier, en av dem heter Fiskene, en biologisk tegneserie. Men
alle disse bøkene, alle disse artiklene og så videre, programmene til tross. Jeg fremdeles ikke intellektuell. Jeg blir aldri invitert til trygdekontoret, og jeg snakker nok så sjelden med Skavlan av en eller annen grunn. Og nok en gang for å oppsummere, du altså i Norge dannet, hvis du klarer å lese Foucault uten å falle umiddelbart i søvn. Men hvis det flyet du sitter i nødlander over Nordpolen, hvilken bok vil du helst ha stikkende opp av jakkelomma di? Vil du ha Foucaults seksualitetens historie, eller vil du ha How to build an igloo with your bare hands, med appendikse, snarer og feller du selv kan lage? Altså, for å være litt mindre flåsete da, altså, hva slags kunnskap er viktig for vår overlevelse inn i fremtiden? Kultiverte og distingverte diskurser, eller studier av klimakriser og tap av biologisk mangfold og den slags. Uansett, Skavlan ringer fremdeles ikke, men jeg finner en trøst i en professor oppe på Øvre Blindern, nemlig Thomas Hylland Eriksen. I 1997 så skrev han en bok om Charles Darwin, og boka den var både liten og tynn, men han klarte likevel å trenge inn en del karakteristikker, en serie karakteristikker av det han kalte den tonedøve Darwin, som han mener var en enkel, citat, enkel sjel og en estetisk autist. Altså, tidens største vitenskapsmann ville hatt problemer med å få en bachelor på Øvre Blindern. Jeg ser det som en trøst. Og så, for å avslutte, jeg hadde mange fine år her på biobygget, traff en masse kule folk, og en del av dem har jeg fremdeles god kontakt med. Og jeg hadde mange gode lærere, og enkelte av dem var faktisk fremragende, for å si det sånn. Og jeg klarte mot alle odds, både å få parra meg og få ført slekta videre. Jeg klarte til og med fire ganger. Det gikk selv uten Albert Camus. Så hjertelig takk for prisen. Det satte jeg pris på.